Takk, president. Vi viser til representantforslag Dokument 8:37, som presidenten nettopp redegjorde for fra Venstre, om å overføre ansvaret for flere riksveier til Oslo kommune. Og vi viser også i saken til statsrådens svarbrev av 28. november 2022. Det er et bredt flertall i komiteen, Arbeiderpartiet, Høyre, Senterpartiet og Frp, som peker på riksveienes rolle og transportfunksjon, og forutsetter at disse er tilkoblet øvrige Europa- eller riksveinett. Og derfor er det ikke anbefalt å omklassifisere en del av riksvei 4 gjennom Oslo før alternativ tilkobling via et annet riksveinett er etablert. Riksvei 4 gjennom Oslo er jo Trondheimsveien. Jeg vokste opp på Tonsenhagen og hadde Trondheimsveien rett nedenfor, og der var mye trafikk den gangen også. Det er det fortsatt. Men så lenge det er tilknytningspunktet mot Hadeland, Gjøvik, så ser ikke komiteen noe poeng i å gjøre dette om til en kommunal vei før det er noe annet veinett som er etablert, som kan avlaste den svært trafikkerte veien som går opp gjennom Groruddalen. Vi mener også samme flertallet, at riksvei 162, eller mer kjent som Ring 1, må opprettholdes som en del av riksveinettet ut fra viktige nasjonale interesser knyttet til hvordan helheten i hovedveisystemet fungerer, og særlig når det gjelder forhold knyttet til samfunnssikkerhet og beredskap som staten bør ha direkte kontroll over. Så er Venstre opptatt av dette og klassifisering av veier og hva som er fylkesvei i Oslo. Oslo har jo et felles veinett, men departementet viser da til at det er 173 km kommunale bilveier, 18 km kommunale gang- og sykkelveier i normerte fylkesveinett i Oslo. Så det er det som er utgangspunktet for den støtten man får da til det vedlikeholdet og satsing på veier i Oslo, som er fylkesveier, Oslos fylkesveier. Vi ser flertallet at det er en utfordring at Oslo ikke har et fylkesveinett i tradisjonell forstand, men mener det ikke er riktig å foreta en omklassifisering av veier gjennom behandling av et representantforslag midt i en NTP-periode. Regjeringen har satt ned et utvalg for å gå gjennom inntektssystemet til fylkeskommunene, og blant annet for å sikre at det er tilpasset nye fylkesinndelinger fra 2024. Så vi viser også til det når det kommer til å se på hvordan fylkesveinettet finansieres i Oslo. Det er en tilråding i komiteen om at forslaget ikke skal vedtas, og det er fra Arbeiderpartiet, Høyre, Senterpartiet, Frp og SV. Utover det så har ikke komiteen noen merknader.